Du er på 9 måneder akademi her. Hva er målsetninga di med det treningsoppholdet hvor du kun kan fokusere på fotball? Målet mitt er jo å leve av dette når jeg kommer tilbake. Jeg vil jo komme tilbake som en i hvert fall andredivisjonsspiller som 19-åring, da. Så jeg syns det er et rimelig mål som jeg kan nå. Og det er jo veldig ungt som keeper, da, så det er det jeg sikter på. Og sånn utenom treninger, hva er det du gjør for å få mest mulig utbytte av hver enkelt økt? Prøver jo å holde fokus hver trening, og så vil du ikke alltid holde mål med bein og sånn, så jeg prøver å holde opp med kommunikasjon og innsats. Så jeg føler jeg får veldig mye ut av øktene, og i hvert fall fysisk sett så føler jeg gjør det veldig bra. Hvordan tror du det blir her nede gjennom vinteren? Slippe den kalde snø og regn og vind hjemme i Bergen? Ja. Nei, jeg er veldig glad for det å kunne være her nede. Det er jo ikke veldig varmt her, da, men det varmer i Norge. Og jeg er veldig fornøyd med å kunne spille fotball på tørr gressbane og alt helt fint forhold. Og det er jo veldig kjent å regne, så jeg er veldig fornøyd.